Jeg befinner meg nå på Gran Canaria, Puerto Rico, og velkommen til A Day in My Life. Vi har kommet oss til Amadore-stranda, og hva dine first impression? Jeg liker ikke strand. Jeg er ikke så jævlig fan av strand egentlig, men når man er i syden så må man i hvert fall en gang på stranda. Jævlig mye folk og parasoller. Står ute i vannet. Litt kaldere enn det vi så for oss. Ok. Jævlig kaldt. Det er derfor det ikke er så mange som bader. De synes det var litt rart at det var så lite folk som badet når det var så jævlig mye folk på stranda. Det gir mening nå. En liten quote fra Marbella. Noen gang, så må man bare gjøre det. Fy fader. Så jævlig deilig. Men også så jævlig kaldt. Ja, det er jævlig sketchy å fære med kamera, og så er det noen nakne folk som driver og går rundt her. Så jeg tenker bare å legge frem av kameraen nå og nyte. Her har vi da en homemade cheeseburger med pomfri og løkringa. Gøyens. Så vi har vært og spist, og nå er jeg på vei til hotellrommet, bare slapp av litt. Det er litt overskya i dag, så noe kan skje. Her er da utsikta er jo ganske insane. Hotellet er på toppen av et fjell. Så utsikta er sjuk, uansett hvor det er på hotellet. Så tenk å vise dere gym og sånn senere. Det er ganske decent gym til å være på et hotell, så... det er teknogym. Noen hater jo jævlig på det, men jeg føler at det gjør jobben, i hvert fall når man er på ferie. Så jeg skal ta dere med dit etterpå. Er dagens økt ferdig. Dere fikk se treningssenteret. Helt ok, greie maskiner. Dessverre teknogym. Men selve økta ble ganske grei. Jeg fikk en fin pump. Dere fikk se en fysikk-check på slutten av økta. Så nå er det egentlig bare å få skiftet til badeklær. Få i seg noe mat fra snackbaren. Litt protein. Må få oss litt protein så økta ikke var for intet. Så egentlig bare chille ved bassenget. Det er siste dagen vår her i dag. Så reiser vi hjem i morgen.